Goddag YouTube. Ännu en ny dag med nya möjligheter. Fantastiskt vär idag. Men det är bitchkallt. Det är väl cirka minus 10 grader här nu. Men ut och köra en liten tur, det må till. För de av dere som känner mig så vet dere att jag är en skikkelig duppeditt-freak. Jag älskar allt som har med sån elektronik och såna ting då. Så nu har jag köpt mig nytt leketøy. Jag har köpt mig en gimbal. Och det är då denna här. Bara se på skärmen så kommer det upp ett fint bild av nu. Det är då en, jag vet inte helt hvordan du uttalar det, men det är en Sion Smooth Q gimbal. Den är då ment för att bruka som med mobiltelefoner, men det går också fint att bruka den som med GoPro-en. Så då ska vi ut och testa och laga lite cinematic shots av cykel idag. Se om vi får till några tuffa videosnuttar. Men då måste vi först och främst finna oss ett OK sted och laga de här videosnuttar då. Lite sån sjö i bakgrunden med fjäll och diverse, det är nog hörs nog fint ut. Etter hvert så vil jeg også lage en skikkelig review-video av denne her gimbal, for dere som lurer på hvordan jeg, ja, hvordan den funker og hvor fornøyd jeg med den. Nei, det var ikke helt spørsmålet, vi skal bare putte oss ut på moloen. Ja, det gjør vi fine det. Dette her, ja, det kan sikkert bli bra. Å, det blir ikke kaldt. Her har vi han. Kommer en sånn fin beskyttelsesveske. Så må vi finne frem. Det er mobiltelefon. Litt sånn. Jeg er spent på mobilen min takker dette. Det er jo så dritkaldt ute. Plasserer vi bare mobilen i holderen. Og så, som dere ser, nå ser jeg veldig ubalansert. Da justerer vi den. Skrur vi opp den litt og drar ut armen litt. Og så finner vi cirka balansepunktet. Der. Og så skruer vi bare til. Good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many. Ja, en litt kul ting det at du går an og følger objekter. Sånn. Markerer jeg objektet sånn, og så skal han da i teorien følge det objektet selv. Så da kan jeg gå uten egentlig å tenke over at jeg må holde kameraet riktig for å treffe. When the old one's gone under the knife and I can feel the sun on my skin. From within.
bevis på at jeg har fått lite grann brukende film. Hvorfor til å demonstrere denne her i det minste. Ja, men da får vi kjøre videre. Ja, dere hører kanskje på stemmen at jeg er litt grann groggy. Men jeg lar nå ikke det stoppe meg fra å komme meg ut i fine været. Åh, stasje meg. Det er så digg å bare sette seg på sykkel og kjøre litt. Jeg tenker det vi kommer oss av hovedveien, jeg. Uten lys på, ja. Det er så kjekt å se dere da. Samme farge som bakgrunnen, nesten. Åh, hvis det er ikke her inne, er det kaldt, altså. Det er sånn skyggeland. Det er lite sol her inne. Nei, her er det sikkert nødt til å være ned mot minus 15 grader, altså. Solen har ikke tatt i det hele tatt her i dag. Oppe hos oss, der var det minus 10, men der har jo stolen stått på i flere timer. Og jeg kjenner at det er bitende kaldt. Nå, i dag skulle jeg gjerne hatt styremuffene på. Så hvis denne sprengkulten her fortsetter, da hiver jeg de på sånn at jeg kan kjøre litt uten å fryse fingrene av meg. Sol. Nei, jeg kjører fremdeles bare med de her klimhandskene. Så det er kanskje ikke det lureste jeg gjør. Jeg burde kanskje ta på med de tjukke handskene i dag. Nei, for dette var kaldt. Nå kjenner jeg det at det biter fremme i fingerspissene. Så jeg tror det at jeg skal svinge hjemover nå når jeg kommer opp på veien her borte. Det blir ikke så veldig lang runde i dag. Men. Å, satan, det var kaldt. Det er liksom ikke så fristende å kjøre så midt i fort heller. Ja, hvis du likte disse små klippene med litt sånn cinematic shots, så slegg igjen en kommentar i kommentarfeltet under. Si hva du syns. Skal jeg fortsette å ta litt mer sånne små klipp med i filmene mine? Eller var det bare drit? Og hvis du likte denne videoen her, så klikk gjerne på tommel opp. Og har ikke du gjort den, så klikk på abonner-knappen. Vi snakkes!